Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på parlamentarismen, eller innføringen av parlamentarismen, som da inngår på en måte i temaet demokrati og medborgerskap. Disse kompetansemålene nedenfor er kan si, sentrale for å forstå det, men det er spesielt da utforske hvordan mennesker har arbeidet for myndiggjøring og frigjøring i norsk og samisk historie, og gjøre rede for hvordan de samtidig har bidratt til utviklingen av demokratiet. Og det er jo akkurat utviklingen av demokratiet som er sentralt her. Først skal vi se på en sånn lengre tidslinje før vi går inn i kan si, innføringen av parlamentarismen. De store linjene handler om altså det som skjedde i 1814 med kan si, embetsmennene, et indre selvstyre og en grunnlov. At vi fra 1840-årene får en kan si, nasjonalromantisk bevegelse. Samtidig så får vi industri, den første industrien, som for så vidt starter med hjelp av vannkraft. Men fra 1850-årene så ser vi da at det skjer et kommer fram en alternativ nasjonal bevegelse som er i opposisjon da, til embetsmennene og kongen. Og det skjer for så vidt samtidig med at vi får et hamskift i jordbruket. Også utover 1800-tallet så får vi kan si, klassesamfunnet, spesielt i byene, da, og klassemotsetninger. Og det er denne statsrådssaken som er på en måte sentral, som vi skal gå gjennom. Og innføring av parlamentarismen. Og mot slutten av århundret så er det da denne konsulatsaken altså, som går på utenrikspolitikken og kongemakten. Og selve da unionsoppløsningen som skjer da i 1905. Nå skal vi se spesielt på den delen som handler om innføringen av parlamentarismen. Og det er disse kan si, motkulturene, altså bøndene, men også liberale og radikale folk i byene. Og det skjer på sett og vis som, i forbindelse med, da, med dette hamskiftet. Og da dannes det en opposisjon. Altså en alternativ nasjonal bevegelse som på sett og vis begynner nå å fronte og utfordre embetsmennene og kongens makt i Norge. Og dette her skjer jo samtidig som Norge blir et industriland. Vi får kan si, kommunikasjoner, tog, transport mellom ulike byer. Og nye kan si, kulturelle fellesskap på tvers av landsdelene. Og en som er sentral er da Søren Jåbekk, som du ser bildet her til venstre. Fordi utover på 60-tallet så opprettes det vi kaller bondebendeforeninger. Og det er egentlig sånn forløperen til politiske partier. Og vi snakker om omtrent 200 ulike sånne lokallag. Og det er da Søren Jåbekk som på en måte blir deres leder og høvding, og krever endringer i det norske samfunnet. Og i 1868 så kommer disse representantene på altså i flertall på Stortinget. Og da går vi da videre til selve altså gangen da, frem mot innføringen av parlamentarismen. Det foregår da i perioden 1872 til 1884. Det er den personen dere ser her, Johan Sverdrup, som på en måte forener på sett og vis da bøndenes krav med byborgernes krav. Og i 1869 så er det han som på en måte leder opposisjonen, som vi kan kalle det, på Stortinget. Og de innfører da årlige storting, og de gjør det kan si, lettere å samarbeide og på sett og vis konfrontere kongen og for så vidt da det vi kaller kongens råd. Og den saken som blir på en måte sentral her er da det som heter statsrådssaken. Hvor da Sverdrup og bøndene de krever at statsrådene skal møte i Stortinget
og på en måte kontrolleres om å forsvare det de gjør, som ut fra da hva Stortinget har vedtatt. Og vise det han kalte ministeransvarlighet. Maktfordelingsprinsippet er sånn at i 1814 så var det sånn at ministerne skulle ikke møte, de hadde ikke adgang til Stortinget. Det er det denne saken handler om. Nå vil stortingsrepresentantene at statsrådene skal møte i Stortinget og måtte stå til rette for den politikken de fører da. Og det er jo for så vidt ikke kong Oscar 2., som dere ser bildet her, og hans råd, eller kongens råd. De er jo sterkt imot dette. For de vil jo på sett og vis ikke bli sett i kortene. De vil på en måte ha den friheten til å styre landet uten kan si, kontroll av Stortinget. Så når denne saken kommer opp, så nekter kongen sanksjon. Og det har han mulighet til i lovsaker. Altså man har utsettende veto. Og det er for så vidt hans regjering som fraråder eller anbefaler da kongen om å nekte sanksjon på denne lovendringen. Så blir det da en sak altså i 1872. Og det er, denne saken blir tatt opp tre ganger. Altså med samme ordlyd, men i realiteten fire ganger i perioden 1872-1880. Og det er alltid et, altså det er et nytt storting imellom, så det er på en måte nye representanter på Stortinget. Men det er de samme, det skjer det samme hver gang. Altså det er et flertall som vil endre grunnloven slik at statsrådene må møte i Stortinget. Og begrunnelsen som Sverdrup har, det er at han mener at Stortingets makt skal styrkes, og at makten ligger i denne sal. Så fra 1880 til 84 så er på en måte det vi kaller etter hvert av venstre opposisjon, som er i flertall på Stortinget, er i konfrontasjonsmodus mot da regjeringen og kongen. Og dette her skaper egentlig store, kan si, stor begeistring på det som blir av venstresiden, men da provoserer veldig mye da kongemakta og embetsmenn og det som skal bli høyresiden i norsk politikk. Og det går jo da så langt som at etter et valg i 1882, hvor det som skal bli venstre, får stort flertall på Stortinget, så velger de da å stille regjeringen for riksrett. Fordi de mener at regjeringen, eller kongens råd, da, har lurt mer eller mindre da, kongen til å nekte sanksjon. Men på den andre side så har man da ikke oppfylt folkeviljen, da. Det flertallet på Stortinget egentlig representerer. Så det blir holdt av en riksrett, og en riksrett den består av høyesterett og lagtingsmedlemmene. Altså det betyr det er en del av Stortinget som da utgjør lagtinget. Mens det er sånn at altså lagtingsmedlemmene er i flertall. Og da er det sånn at det blir reist en tiltale, Og så skal det riksretten sette sammen da. Og det som er, blir resultatet til slutt er at regjeringen Selmer blir dømt og må på sett og vis gå av da. Han har ikke, eller Stortinget har ikke tillit til den regjeringen. Og så kan man også si at siden da Lagtinget er i flertall, så blir det fort en, kan man kalle det et politisk tribunal, eller en politisk rett som dømmer motstandere. Men da svarer Johan Sverdrup at de har jo tross alt forsøkt med alle kan si, konstitusjonelle virkemidler og ulike valg og stortingsvalg, og dette er folkeviljen, men motparten er ikke villig til å høre. Så det som skjer nå er at til slutt så velger kongen,
fordi at han ikke klarer på en måte å skaffe landet en regjering, som er hans ansvar, så må han da henvende seg til kan si, den største gruppa i Stortinget, den som har flertall. Og med det så innsetter han på så vidt da en parlamentarisk praksis, eller parlamentarismen blir innført. Og det er sånn det er nå, altså det er kongen som skal skaffe landet en regjering, og han har som praksis da å henvende seg til den største gruppa, eller den som kan ha størst flertall da, i Stortinget, som danner regjering. Og selve begrepet parlamentarismen kan forklares, kan si noe enkelt, men at regjeringen må ha stortingsflertallets tillit til enhver tid, eller så kan de felles. Hvilke konsekvenser får dette? Bildet i bakgrunnen er jo Stortinget fra 1800-tallet. Og det er helt klart at innføringen av parlamentarismen det styrker Stortinget, folket og et økt folkestyre. Sånn sett så er det en viktig sånn milepæl i demokratiutviklingen i Norge. En annen ting er at når man kommer da til mer sånn praktisk politikk, så er det sånn at nå starter partiene. Fordi at tidligere så representerte stortingsrepresentanten seg selv, og for så vidt valgdistrikt man tilhørte, og stemte ut fra sin egen overbevisning. Mens nå, med innføring av parlamentarismen, så er det sånn at man stemmer ut fra det partiet mener. Så man samler på en måte kreftene og fører en politikk som det partiet de representerer ønsker. Så nå kommer på sett og vis partipisken inn, og nå kan man ikke lenger stemme ut fra egne politiske og moralske overbevisninger, men må forholde seg til partiprogram og partilojalitet. Og kan si, høyre og venstre blir på en måte dannet som følge av konfliktene rundt innføringen av parlamentarismen. Og så kommer Arbeiderpartiet i 1887, men det er først etter århundreskiftet at Arbeiderpartiet begynner å få representanter inn på Stortinget. Og etter hvert så aksepterer også Høyre kan si, den parlamentariske praksisen. Og da kommer jeg til det begrepet som kabinettsspørsmål. Det er jo den sittende regjeringen da, som truer med å gå av hvis ikke de får med seg stortingsflertallet. Eller det motsatte, at det blir reist mistillitsforslag mot ministre eller hele regjeringen, og da velger, og det blir kan si, stemt for, så velger kan si, regjeringen å gå av. Man kan si at det som blir venstre, da, som på en måte tar utgangspunkt i de der motkulturene og kan si, den opposisjonen da, mot embetsverk og kongemakt, de er jo for så vidt enige i den konflikten og den kritikken. Men etter hvert som de skal føre en selvstendig politikk og ikke i opposisjon, så splittes denne venstre koalisjonen da, i en mer sånn lekmannskristne på den ene siden, og mer det vi kaller radikale og intellektuelle byrepresentanter. Så det blir et sånt by- og landskifte også i det partiet. Som dere ser av denne tidslinja, så har vi for så vidt nå gått gjennom Norge gjennom 1800-tallet. Og det som nå står igjen er jo det som skjer etter innføring av parlamentarismen, og det er jo da utenrikspolitikken, og spesielt da konsulatsaken. Og så går vi videre da med å se på årsaker til unionsoppløsningen. Og det er jo sånn at parlamentarismen redegjør litt for denne oppløsningen som en av årsakene.